Det første vi må gjøre er å beregne arbeidet som Arne og Erik har utført. Og da tar vi utgangspunkt i definisjonen av arbeid, som er at arbeid er lik kraft ganger vei, eller strekning. Og ganger med kosinus til vinkelen mellom kraftretning og den rette bevegelsesretningen. Gjør vi et par forenklinger. For det første så tenker vi oss at de løfter sekkene rett opp, sånn at vinkelen er 0, og da det kosinus til vinkelen blir bare en faktor 1. Det andre vi tenker oss er at de beveger sekkene med konstant fart oppover, og at kraften de da bruker er like stor som tyngdekraften. Da får vi at arbeidet de gjør er massen på sekken 20 kilo ganger tyngdeakselerasjonen 10 meter per sekund i annen ganger strekning 1 meter. Og det kreves da et arbeid på 200 joule per sekk. Arne løfter 60 sekker og gjør da et totalt arbeid på 1200 joule eller 1,2 kilo joule, mens Erik gjør da et arbeid på 0,80 kilo joule. Så bruker de 10 minutter, og da er det 600 sekunder, og vi regner om til sekunder, fordi vi må alltid gjøre det. Når vi bruker tid i fysikk, så er det alltid sekunder det skal måles i. Hvis vi da tar utgangspunkt i definisjonen av effekt, så er det slik at effekt er arbeid delt på tid. Tar vi 1200 og deler på 600, så får vi 2 watt. Tar vi 800 og deler på 600, så får vi 1,3 watt. Så det blir svarene.